Jeg vil høre historien om hvordan huldefolket ble skapt. Så sa Gud, de som er skjult skal også være skjult for ettertiden. De skal bo i hauger og i berg. Bare en og annen gang skal de vise seg for andre folk. Og derfor er det slik at huldefolket så sjeldent viser seg for andre. Og når de gjør det, da skal man passe seg. Ellers kan man bli så forgjort at man aldri blir seg selv igjen. Det er vel på tide å få gifta deg bort nå. Du er en voksen kvinne nå. 18 år. Når tiden er inne, far, vil jeg helst bestemme selv. Så vidt jeg vet, datter, er det fremdeles jeg som bestemmer her i huset. Når jeg ligger i jorda, kan du gjøre hva du vil. Skjemme ut familien for alle humør. Men ikke før. Forstått? Har du kjæreste, Anders? Nei, jeg er ingen. Har du? Har du vært forelsket noen gang? Jeg vet ikke. Kanskje. Liker du meg, Anders? Du skjemmer oss ut, Kristin. Hva vil folk si hvis de får greie på at arvingen på Gilstad flyr ute om kvelden? En fattig husmannsgutt? Det er andre ting i livet som er viktigere enn gården, mor. Jeg er glad i Anders og bestemmer selv hvem det er jeg vil ha. Du har en arv å forvalte, og en plikt som odelsdatter. Og jeg ønsker vel ikke at fremmede skal ta over farsgården. For Anders kommer aldri inn her. Din far og jeg vil aldri akseptere en husmannssønn som inngiftet på Gilstad. Kjære Gud, spar Marits liv. Andre juledag skal du troloves med Torleif Moe. Når hadde du tenkt å fortelle meg dette? Når tiden var inne. Et forhold mellom dere to kan vi ikke akseptere. Du forstår sikkert at for Kristin, så må gården komme i første rekke. Hun har sine forpliktelser. Vi ønsker at du reiser vekk en tid, Anders. Reise vekk? Skal du kaste meg ut fra bygda? Du kan tydeligvis selge din egen datter, Lars. Men jeg er ikke til salgs. Har du regnet like mye som meg? Jeg savnet deg mer enn jeg trodde var mulig. Ha, ha, ha.